Hei og velkommen til Fredrik André sin podcast. I dag sitter vi med The Usuals, Kolbjørn Hage Gunnerød og Martina, som jeg enda ikke har lært navnet på. Hei. I tillegg til de to så har vi en gjest her, som vi kaller Luka Djurica. Yo, what up, man? Hei, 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 hei. Ok. Så i dag skal vi ha om astrofysikk. Ja, ja, men... Litt sånn verdensrom og sånt. Hvorfor er du dum? Luka, hva faen? Ja, og da tenkte jeg at vi skulle starte med å snakke litt om Big Bang. Var det ikke det som var planen, gutta? Ja, Big Bang. Jeg kan starte med det. Big Bang, ja. Fredrik, hva vet du om Big Bang? Nei, altså, det var jo da en svær eksplosjon en gang i tiden. Ja. Jeg tror, var det en eksplosjon da? Jeg tror ikke. Var det bare at universet bare var veldig varm, og det var så mye energi, og det bare ekspanderte inn i seg selv? Ja. Noe sånt? Eller det ekspanderte inn i ingenting? Mm. Siden det var ingenting utenfor universet som vi kjenner det da. Det er litt rart at det første vi liksom tenker at var en eksplosjon. Det er liksom typisk menneske, at liksom, det startet med en eksplosjon. Er ikke det litt sånn action? Ja, jeg skjønner, men jeg mener at det kanskje bare spånet, liksom. Men det må jo ha vært noe før Big Bang da, for at liksom, for at det skulle skje. Ja, for at noe skal sprenge, ja. Altså, det var jo masse energi da. Jo da, energi, ja. Ja, men det er jo noe sånn teori om at alt var en svær ballong eller noe sånt, rart. Eller altså, det var lite... En teori kan jo ha vært at det var univers før der igjen, og så at liksom alt ble til svart hull. Svart hullet tok opp og spiste opp alt som var universet, og så de døde, og så var det masse energi fra de svarte hulla som ble samlet opp i et lite sted. Men det løser ikke en dritt, for da... Da må det være univers før der igjen. Ja, ikke sant? Så da er det jo reinkarnasjon. Liksom. Men da, det forklarer jo ikke hva ingenting er, på en måte. Da er det jo alltid noe. Nei, men jeg tror ikke vi som mennesker klarer å se for oss ingenting. Nei. Ja, det er også sant. Det, ja. Vi er ikke i det stadiet enda, ikke sant? Vi er litt for unge. Ja, ikke sant? Men shit happened. Et eller annet ble til. Og det startet jo da oppbygging da, av materie. Kan man vel si? Ja, på en måte. Ja. For det var vel i hvert fall veldig varmt, såpass vet du vel. Ja, det var veldig varmt, og det var jo så varmt i starten da, at altså, protoner og alt det der kunne ikke gå sammen og bli til stoffer. Liksom, det var bare, ja, det var bare materie som fløy rundt overalt i universet. Og så sitter du vel med kvarker og småpiss, rett og slett. Altså, hvor lang tid tok det før de første atomene ble til? Var ikke det sånn 380.000 år, noe sånt, cirka? Men du spør vanskelig. Det var for jævlig faen meg lenge. Var ikke det så lenge til stjerner ble til? Fredrik da... Ja, kanskje det var stjerner. Men det tok noen mange år før at de første hydrogenatomene ble til. Ja, det... I hvert fall, det var syden en periode, og så ble det litt mindre syden. Og så kan vi vel egentlig bare skippe rett til at det dannes hydrogen. Som det første atomet, og så helium, når hydrogen, liksom, protoner greier å gå sammen til, liksom. Ja, de tre første atomene var vel hydrogen, helium og litium? Ja. Ok, gutta, så Google er vår beste venn. Jeg søkte opp hvor lang tid det tok for atomer å liksom samle seg etter Big Bang. Det er roughly 380.000 år. Martinas coming in close with the facts. Du sa tre, men du sa millioner, så ikke du? Ah, så du var noe jævlig mer liksom, hvor langt du var, okay, men du hadde riktig tall. Altså, det var nærme nok. Ja, han hadde samme tall da. Det er som om jeg fucka potens, liksom. Altså, var det ikke noe med at det var kjerner før, men så fantes det ikke elektroner, for det var fortsatt sånn for varmt og skjedd. Ja, det er meningen, ja. Så alt var bare positivt, Vlad? Alt var bra da. Ja, bare positiv. Ja, alt var positivt, ikke noe negativt. Så kom negativitet, og her er vi. Så kom elektronene, og okay. Nå er vi her. Men vet du at det var litium også? Ja, det var vel... altså. Ja, kanskje, ja. Jeg aner ikke, jeg. Men uansett, da har vi jo masse gass i et jævlig varmt sted. Og det lager som regel eksplosjoner og dritt og møkk, så da presser jo det seg sammen. Ja, etter liten teknisk error så er vi nå tilbake. Husker du hvor vi var en Kolbjørn? Ja, jeg husker akkurat å begynne å snakke om sola, for da var det hydrogen, helium og litium, de tre beste kameratene som eksisterte som gass i universet.
Og så ble det jo litt trangt om plassen, og da dannet seg vel en stjerne. Trolig. Det, ja. Det var vel tyngdekraften som presset sammen alle, eller det var vel bare mest hydrogen som det ble presset sammen da. Mm. Og så, altså da ble det en sånn protostjerne. Og da måtte den protostjernen velge da, om den ville bli til en stor stjerne eller en sånn liten stjerne som vi har i solsystemet vårt da. Jeg vet ikke om han hadde så mye valg, eller om det bare liksom var... Dette valget tok den av RevGS. Ja. Gå RevGS for å kunne velge mellom om du har lyst til å være en hovedstjerne, liten masse, eller en hovedstjerne, stor masse. Ja, men så er det liksom hva som kommer etter deg, da. Ja, akkurat det. Nei, altså, da kan du velge jo om du vil... Hva tenker du lengre frem? Hvis du har flere valg, hvis du blir en sånn hovedstjerne med stor masse, da, siden da kan du enten bli en nøytronstjerne, eller så kan du bli svart hull. Til slutt. Mm. Ja, ok, så når du dæver, så da valget kommer, altså. Ja, liksom, stor masse, da er du liksom tannlege, liksom. Mens liksom liten masse, da er du liksom dyrlege. Det er forskjellen, liksom. Det er bare tullelege, ja, ikke sant? Så det er liksom, sola vår da, for eksempel, det er en liten dyrlege, liksom. Det går han i pensjonsfasen da han blir til en rød kjempe da? Han kan ikke gå i pensjon før han er 67, mens liksom store massen, ikke sant? Han går i pensjon når han liksom er sånn 63, liksom. Han har fire gode år på stranda. Ja, før, liksom, sant, er ikke det sånn at de store stjernene, ja, de brenner mye mer og de dør mye raskere? Ja, de dør mye raskere enn ja, små planeter. De lager også mer grunn. Ja, så de trenger ikke å jobbe like lenge? Ja, men det er jo sånn det er her, liksom. Ja, det er de som utdanner seg mer, de, ja. Ja. Og, ja, det jeg mener, hvis du utdanner enda for militæret, så blir du pensjonert når du er 57, så det er jo ja, det halve livet igjen, på å si. 57? Det må jeg tenke. Ja, men nå er vi litt sidetracked, gutta. Gutta, er det den røde tråden jeg ser? Vi må fange den! Ok, vi har den røde tråden. Luka har den. Da kan Luka fortsette. Så der begynte da fusjonsprosesser inni de første stjernene. Er ikke det, eller i alle stjerner, generelt? Ja, det er jo i alle stjerner. Altså i hvert fall at hydrogen blir til helium, da. Mm. Og så er det... Og helium blir til karbon, og karbon blir til neon, og neon blir til... Ja, så videre og så videre. Men nå er det litt forskjellige stjerner hvor dette skjer da, liksom ja. I sola vår, så vi kommer ikke til å få noen neon ut av sola vår, for eksempel. Ja, det kommer bare til karbonfasen. Ja. Men jeg mener, ting må jo komme fra, det er som om du har fått stein da, at du må blitt sluttet ut liksom, jeg vet ikke hva. Altså, den siste fasen er jo jern da. Planeter må jo danne seg nå. Jo, men det er jo på en måte, det er jo... Døde stjerner da, som jorda var et annet opp av. Fordi det er jo, hvis noen store stjerner dabber, så slipper jo de ut ganske store, liksom, grunnstoff. Ja, masser med, ja. Mm. Ja, var ikke det sånn at veldig mye av sånne hjerner nå kommer fra stjerner nå? Liksom, ja. Det er jo sånn at noen stjerner kan lage alt opp til jern, men noe mer enn det så trenger de noe større til, er det ikke noe sånt? Ja, de trenger vel sånn nøytronstjerner, sånn supernovaer. Mm. Det er supert, det. Ja, fy faen, nå er det ikke lenge for mål du kommer inn her, gutta. Nei da. Men i sånn Star Wars-stjerne da. Men jeg har ikke noen stjernestorier derfor. Den er bare veldig dårlig. Går det en minutt, da? Ikke så vi lærte i dag. Jeg mener, Star Wars har jo noe relevans i dette her da, med The Force, ikke sant? Ja. Så... Det er kjernekraft på sitt sterkeste, ja. Skitt i granskapen, ja. Nei, nå har vi toppet kaka. Sist podcast så var det Marvel, nå er det Star Wars. Ja. What's next? Nei, gud, så der kommer Animal Crossing her. Ja. Oh, nei. Da skal jeg være flink. Da. Jo, hvor var den røde tråden da? Der er den. Men hva var på den? Ja, du var nå. Ok. Men husker du noe? Hvor var vi? Vi var vel på supernovaer? Ja, supernovaer. Vi satt og snakket om hva som skjedde når stjerner dabba, basically, det var atomer og sånt det ga ut. Ja, det var vel det vi skulle til. Ja, ja altså, det som skjer med små stjerner, med litt masse, er jo at hydrogen fusjonerer til... helium, og så videre, sånn det som... Det er Kolbjørn Seis, da. Luka, jeg tror vi bare så setter deg litt på pause nå, og lar deg liksom bare kollekte deg selv. Fordi det der var litt kleint å høre på, jeg beklager å si det til deg. Det var ikke bare
litt kleint. Kan du mute meg? Ja, men så de så småtassene, dyrleggene, med liten masse, de blir hvit dverg, og stor masse, rød superkjempe, supernova, alt det greiene der, kan enten da lage en nøytronstjerne, eller favorittema vårt, det sorte hull. Men hva som bestemmer hva det blir da? Det er vel egentlig sånn 50-50 sjanse, tror jeg. Jeg tror ikke det er noe sånn at, oi, den her kommer til å bli svart hull, fordi den må det. Jeg tror liksom den blir enten nøytronstjerne eller svart hull. Men det kan være noe med massen å gjøre. Når det har liksom for eksempel biologi da, når liksom, liksom fostere starter som jenter, så mest sannsynlig så vil jeg også tro at liksom, jeg vil jo tenke at nøytronstjerne er mer vanlig. Ja, det er det sikkert. Det er rett ut, det er slengt rett ut av rumpa altså, men, for, men liksom hvor ofte er du ser et sort hull liksom? Altså, du kan ikke se det da, med mindre du spiser opp en stjerne. Ja, men da, for gir ikke meningen at det sorte hullet må være, da må supernovaen være enda større, ikke det mening? At liksom, det må være så stor at den liksom går inn på seg selv, liksom, at den er liksom... Ja, det trykket og sånt må være såpass sterkt. Ja, kanskje det har mer med trykk å gjøre enn noe sånt, jeg vet liksom, ikke. Ja, men var det ikke noe med at for at en stjerne skal bli til et svart hull, så må den ha større masse enn sånn 40 solmasser? Men jeg tror også det har bare 40 solmasser? Det er jo mange stjerner som er mye større enn bare 40 solmasser. Ja, men at den måtte ha minst 40 solmasser for at den skal bli til et svart hull. Ja, det kan være mulig. Men, ja, for det er sikkert sammenheng med masse og trykk da. Sånn som... Ja, men jeg tror det er også mye med at om den imploderer på seg selv, eller om den eksploderer. For det er to forskjellige ting som skjer i... Ja, men den vil jo implodere avhengig av masse og trykk. Jo. Ja. Så... Liksom, altså når den imploderer, så må liksom den alt bli trykket sammen, og så eksploderer den etter det. Ja. Det er jo det en supernova er. Liksom, den bare presser alt sammen, og så slipper den ut alt det som ikke blir presset sammen, da. Og så da blir det nøytronstjerne ut av det, da. Og det var da ved nøytronstjerne at det dannes nye grunnstoffer, var det ikke så? Det var vel at, spesielt når nøytronstjerner kolliderer i hvert fall, at de slipper ut veldig mye, var det nøytroner? Det var mange nøytroner, og så når de blir bundet til andre tyngre stoffer, så kan de nøytroner da bli til protoner, og... Ja, de slipper ut stråling, da. Ja, de slipper ut stråling, de blir til protoner, og da blir det nye grunnstoffer, da. Ja, det er mening. Tyngre grunnstoffer. Stilig. Hvem er det som hadde på, jeg håper ikke kommer på podcasten? Jo, jeg tror du gjør det, du som har på Snapchat-applikasjonen. Det er uprofilert, ikke har på Lundas på telefonen, det er faen meg det. Heldigvis var jeg såpass upopulær, så det couldn't be me. Jeg tror den forrige var kotis, det er enda verre, liksom. Det her er liksom... Ja, men det er mer stoff som er vanskelig å forklare. Ja, det er veldig. Det er ikke så veldig mye Marvel som vi kan dra inn her. Nei, det er ikke det. Her er det mer Star Wars. Ja, Star Wars er litt mer komplisert, ikke sant? Ja. Men jeg merker at vi har en sånn rød tråd her, og vi har en liksom tendens som mister den røde tråden. Men vet, jo, sånn, den er så liten, det er vanskelig å holde den. Nå vet ikke jeg hvor relevant det er, men jeg ser det her i kapitlet. Det at overflatetemperatur har effekt på farge. Jeg bare drar den inn, altså, ja, bare bytter vel... helt liksom hvor vi er. Ja, da må vi gå tilbake til stjerner da. Ja, er ikke det vi... Ja. Men, for vi har ikke drevet å snakke om... Men kommer du videre fra døden, holdt på å si, på stjerna? Nei, altså, du gjør jo på en måte ikke det. Døden er på en måte enden. Ja. Men... Så det er kanskje mer det at vi... Alt stoffet som blir slippet ut av stjerna, det blir jo til en ny stjerne etter hvert. Noen av det i hvert fall. Her står det som følger at sola vår ved 5700 Kelvin er en ener på utstrålt effekt, delt på P, og er da en G-klasse. Og ja, klassifiseringen, jeg håper å si. Ja, klassifiseringen, ja. Det med farver og greier. Og da står det at den skal være ganske gulaktig, jeg vet ikke hvor mye det stemmer, at den skal være... Ja, jeg trodde vel egentlig at sola var sånn hvit-blå, håper å si. Ja, først så trodde den var rød, så kom Siv og sier at den er blå, og nå står det plutselig at den er gul. Så jeg er jo sannelig ikke sikker på hvilken farge sola egentlig er. Jeg tror boka bare liksom prøver å beskytte oss fra sannheten. Ja, kanskje det. Alle farger og ingen farger samtidig. Jeg er faktisk så forvirret. Jeg vil at vi kanskje skal gå gjennom det, liksom. Men hvis vi bare søker hvilken farge er sola, så kommer vi... Vi kan gå ut av døra og se på sola. Ja. Ja. Burde du bruke en teleskop til å se på sola?
det spørs liksom litt hvor vi ser henne da, Kolbjørn. Ja. Men se på Wikipedia, da får vi at den sånn rød-oransje. Ja, ser vi på noe sånn der NASA, så får vi sikkert noe sånn hvitblå. Ser vi i boka vår, så får vi... Gul. Ja. Den sender jo ut alle farger, så det er uansett ikke feil å si... Eller ikke alle farger, men liksom, det sender ut et veldig breit spektra. Så det er uansett ikke feil å si at den er liksom... Nei. Hvis den kan sende ut i fargene, så må den på en måte... Men kombinasjonen av alle farger er jo hvitt, da. Nei, men jeg tror det kommer an på hvor fargeblind du er. Det kommer an på hvor fargeblind du er. Ja. Men jo, for det gjør sånn at vi liksom kan se på ulike liksom, soler rundt om i universet, og liksom avhengig av hvilken farge vi ser med de der ulike instrumenter, så kan vi se hvor varme de er, da. Så kan du se et eventuelt sydenplass rundt om i universet ved sånn... Hva er det du kaller det da? Spekter... Ok, vi er skikkelig. Jeg tror vi må starte på nytt, ass. Nei, da. Nei. Kjempebra. Så de har ulike farger. Det var egentlig bare det jeg skulle fram til. Og det har en effekt på Kelvin. Eller omvendt, ja. Ja, og så har vi en... Var det ikke også en del om perspektiva i starten av kapitlet? Jo. Stemmer det. De kan vi sikkert ta litt om. Jeg føler vi liksom startet på starten, og så hoppet vi helt starten, og så går vi tilbake til, ja. Til starten, ja. Jo, men det er sånn podcast-skåle. Det går jo til en naturlig gang. Ja, klart. Så vi har et visst antall ting vi skal være innom, så... Dette er ikke relevant i det hele tatt, men jeg er bare litt sånn nysgjerrig på hva jeg tenker. Burde Pluto få lov til å være en planet? Altså... Bare sånn på pitt. Altså, jeg har ikke noe imot det personlig. Ja, det er akkurat det. Jeg synes det hadde liksom vært litt koselig hvis det liksom... Skal vi kalle hver asteroide som går i et felt rundt sola for en planet? Eller kan vi liksom, eller i hvert fall liksom komme på et bedre navn enn dvergplanet? For liksom dverg, det er ganske... Ja, men nå må vi altså, inkludere alle. Jeg føler nesten det er litt negativt ladd, sånn i moderne medier nå, liksom. Ja, jeg synes nesten vi burde tenke oss at det er... Jeg føler miniplanet. For liksom, da er det fortsatt en planet. Lillebror? Jeg føler på altså, at... Altså, kaller vi dverger for mennesker? Ja, det gjør vi. Ja, det gjør vi. Jeg synes at Pluto burde være en planet. Men, jeg på en måte... For vi er jo litt usikre på hva som egentlig er på Pluto, om det bare er en svær stein, eller om det liksom er noe mer der. Du har masse bikkjer, da. Men vi snakket ikke om bikkjer fra Mickey Mouse. Ja, Mickey Mouse. Ja, ok. Nei, bare til. Nei, for hvis det bare er stein der, så føler jeg at da er den jo ikke veldig relevant. Men det er ikke Neptun og Uranus som bare er gass, da. Jo, men det er på en måte, det er noe unikt med det. De har jo gass, og det er ikke bare en svær klump som flyr rundt, på en måte. Hva er det her på Neptun? Er det neon? Nei, hva er det som gjør det? Nei, det er nitrogen, er det kanskje? Jeg husker ikke. Det er en av de her i... Jeg mener den er på en nå, eller kanskje bare er ozon, det er også mulig at det bare er. En av de her som danner blå er på, mener jeg. Ja, det er heller ikke relevant i det hele tatt. Jeg har på en ikke nok viten for å kunne... Nei. For å kunne svare på det spørsmålet der, jeg vet ikke om noen andre har det. Nei, jeg er ikke helt sikker egentlig. Nei, jeg tror ikke at jeg tror ikke vi er helt der nå. Nei. Hvor mye ligger vi på nå, sånn at vi ikke kommer på 20 minutter? Altså, den delen her er jo sånn 13 minutter da, så vi er jo sikkert over 20 minutter. Ja, jeg tror vi kanskje... Så jeg tror vi bare sier ha det der, ja. Ja,